Her. Her. Du kan se at disse menneskene har fanget meg. Jeg kan ikke gjøre noe nå. De har bundet meg, og vingene mine er kuttet av. Før hun er i live, kan jeg ikke engang tenke på å gå noen steder herfra. Dil Navas, kan jeg gjøre noe? La meg prøve å gjøre noe. Ingen kan gjøre noe, sø. Ingenting. Ingenting. Vi må bare vente nå. Salg. Salg. Hva slags ventetid? Du må vente på at jeg dør. For før det var det ingen som kunne gjøre noe med det. Kjeder.